It's my birthday! Faen i helvete, ass. I don't know how I feel about this. Jeg liker bursdag, men så liker jeg egentlig ikke bursdag. Det kan vi snakke litt mer om senere, men... I hvert fall, god morgen, folkens. Jeg tenkte jo selvfølgelig at jeg skulle vlogge i dag. Jeg har bursdag, det er 10. november. Om cirka 20 minutter, for 25 år siden, ble jeg født. Klokken 8:30, jeg ble født 8:50. Kjæresten min har jo vært her i natt, hun har jo typ flyttet inn liksom. Fordi at hun er jo her hele tiden. Og hun har akkurat dratt, hun skal på jobb og litt sånt. Åh! Nei! Dere skal få lov til å være med meg i dag. Men før vi begynner å feire dagen min, så må jo dere selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Dere som ikke har gjort det enda, jeg ønsker meg det til bursdagsgave. Så alle dere som ikke har abonnert, dere må abonnere. Trykk på bjella ved siden av for å bli en del av gjengen. VIP-squaden min. I går, eller i natt da, klokken 00:00, så, altså, kjæresten min er så søt, jeg skjønner ikke hvordan jeg fikk henne, at hun er min. Så i går klokken 00:00, så kom hun inn med liksom lys og donuts. Se! Så jeg tenkte jeg kan spise litt donuts til frokost eller noe sånt. En annen ting, det er at jeg må tisse. Så jeg må gå ut i stua, holdt jeg på å si, eller ut i leiligheten. Og i går så drev kjæresten min med et eller annet syke greier. Fordi hun ble borte i sånn 5-6 timer inne i mitt klesskap. Hun satt der i sånn 6 timer seriøst liksom, etter hun kom hjem fra jobb, og drev med et eller annet. Så jeg har jo en liten mistanke om at hun har laget et eller annet til meg eller noe sånt. Sånn overraskelse. Fordi hun sa i hvert fall at, fordi jeg nevnte at jeg skulle vlogge, så sa hun ok, da må du ta med kamera inn på soverommet til i morgen tidlig. Fordi, så jeg regner med at det er et eller annet som står ute i stua. Men jeg vet ikke hva. Hun er veldig hemmelighetsfull. Og hun har også planlagt noe vi skal gjøre i kveld, tror jeg, som jeg ikke aner hva er. Hun har bare sagt at jeg må være hjemme igjen til klokka 5. Men før det så skal jeg faktisk spise lunsj sammen med Oda. Bursdagslunsj. Men nå holder jeg på å tisse meg, så vi må faktisk gå ut. Og jeg er jævlig spent på hva det er som skjer, egentlig. Let's go! Hei, Lucifer! Jeg har bursdag i dag. Skal du ikke si gratulere med dagen til moren din, eller? Oh my god, takk! Oh my god. Det ligger masse greier på bordet der. Men jeg vet ikke hva det er. Oh my fucking god. Hallo, nå begynner jeg å grine. Hva faen? Oh my god. Hva faen, så søt. Ok, vent da, jeg må vise dere ordentlig. Ja, hei Lucifer, vil du også ha oppmerksomhet? La meg få ha litt oppmerksomhet med meg selv først da. Å herregud. Ok, så her ligger det masse. Ikke åpne meg. Nei, men hallo, se. Jeg begynner å grine jo. Oh my god. Hallo, på veggen her så har hun limt opp masse bilder av oss. Oh my god. Hallo, jeg griner. Hva faen, det her hadde jeg ikke forventet, liksom. Se da, bare det der, det holder for meg. Åh, med et bilde av oss. Og så står det noe, det står vel ikke noe bak alle lappene, eller? Hva? Kødder du med meg? Det står noe bak alle lappene. Var det derfor det fucking tok 6 timer i går kveld? Men jeg ville jo ikke ta ned lappene. Da må jeg ta de ned og henge de opp igjen selv da, eller?
Før vi leser de lappene, jeg kommer til å grine som bare det, så jeg tror at jeg kanskje spiser det først, eller jeg vet da faen. Men her er det... Jeg orker, jeg må sette meg det, for jeg besvimer. Rundt deg har du 20 bilder med 20 ulike tekster. Hva som står der finner du snart ut av. Konvolutten du ser ved siden av her skal du også få åpne, men ikke riktig enda. Den venter du med til jeg er hjemme. Jeg kommer til å klø i fingrene. Hva faen, hvor tidlig stod hun opp i dag, hvis hun har hengt opp alle de der? Jeg har ikke våknet av det engang, jeg. Blomster! Er det appelsinjus, eller? Jeg elsker appelsinjus. Ja! Naomi! Naomi har sett meg gave. Kjære fine Isabel, gratulerer så mye med dagen. Jeg setter så vanvittig stor pris på deg. Håper dette blir en fin start på dagen din. Så gleder jeg meg til å feire deg. Stor klem fra Naomi. Makroner, men jeg kan ikke spise de da. For jeg har nøtteallergi. Hæ? Hva faen? Nå begynner jeg å gråte igjen, hva faen? Hva faen skal jeg gjøre for å toppe det her på bursdagen hennes liksom? Jeg er ikke så romantisk som det her. Dette kortet her lå nederst. God morgen, bursdagsjenta. Vi drar herifra 19.00, så vær klar innen det. Og så har hun krysset over sten, fordi det er en secret. Altså, dress code, sneakers er lurt. Men den her da? Hva faen er det her da? Nå holdt jeg på å åpne den. Og så er det en sånn penn som er limt fast i det ene bildet her. Så jeg vet da faen hva det er til. Er det noe jeg skal svare på, eller? Hvor vi skal etterpå. Dere skal selvfølgelig bli med. He. Nå har jeg begynt å få dårlig tid igjen. Er vi sjokkerte? Nei. Jeg skal møte Oda klokka 12, nå er klokka 11. Sa jo mamma faktisk på telefonen i stad at jeg måtte være hjemme igjen til klokka 3. Fordi at da kommer tydeligvis pappa hit for å levere gave og litt sånn forskjellig. Så det blir jo spennende. Er det jo et eller annet som skjer i kveld da, som jeg ikke aner hva er enda? Det blir jævlig spennende det også. Jeg hater egentlig bursdager. Eller min egen bursdag. Jeg hater egentlig min egen bursdag. Men samtidig så er det jo også jævlig koselig. Spesielt jeg føler jo i hvert fall at jeg er veldig heldig når det kommer til at jeg har en fin familie og gode venner rundt meg. Nå også en veldig fin kjæreste. Og liksom sånne ting som jeg setter i hvert fall veldig stor pris på denne dagen her spesielt da. Det burde jo være sånn hver dag at man gjør fine ting for hverandre. Sånn burde det jo være hele tiden. Men jeg har jo ikke alltid vært det. Jeg husker jo spesielt, det her skrev jeg også litt om i boka mi. Men jeg husker jo da jeg var liten, da jeg var ung, sikkert like gammel som mange av dere som ser på nå. Da hatet jeg min egen bursdag. Jeg hatet liksom alt sånn, og det henger nok litt igjen fra det. Fordi jeg syntes det var både skummelt, jeg var stresset for at kommer folk til å huske at jeg har bursdag. Kommer noen til å si gratulerer med dagen på skolen, og liksom sånne ting. Og jeg får jo også veldig mange meldinger, ofte fra dere da. På både Instagram og liksom når jeg møter folk og liksom sånne ting, så er det veldig mange som føler at de kjenner meg. Og det synes jeg er dritbra, det synes jeg at dere skal fortsette med på en måte. Fordi dere kjenner meg. Og jeg vil at dere skal vite at hvis det er noe, så kan dere alltid skrive til meg. Men jeg får jo ofte meldinger av folk som på en måte ikke har det så bra, og folk som gruer seg til bursdagen sin.
på grunn av det jeg snakket om nå, at kanskje man ikke har så veldig mange nære venner, eller familie, og liksom sånne ting. Jeg vil bare fortelle dere at dere er 100% ikke alene. En annen ting, det kommer uansett til å gå over. Det er viktig å ta vare på hverandre, og vise de du har rundt deg, som betyr mye for deg. Det er viktig å vise de at du bryr deg, da. Oh my god, nå føles jeg gammel. Shut the fuck up, vi snakker ikke om det. Oh my god, takk. Er du gammel nok til å kjøpe alkohol? Jeg kjenner. Jeg kunne nettopp 18 år, tror jeg. We've been driving around, singing songs way too loud, because we wanna. Picking up a love friends, fill up the car till it bends, because we wanna. We wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. We can party all night long. Har jeg kommet meg hjem igjen? Jeg måtte jo være... Oh! Se på døra mi! Det står en pakke! Med blomster! Oh my god, ok, det må jeg ta meg inn. Oh my god, ok, jeg må åpne og se hvem den er fra. Og så tenkte jeg at jeg skulle åpne gaven fra Oda, som hun kom med. Jeg ser jo at det er en flaske med alkohol, men det er et brev oppi der. Woo! Gaven! Ah! Hva er det? Musserende eplesider. Men er det ikke noe sånn lapp? Jo, her er det lapp. Gratulerer med 25-årsdagen. Dere måtte ta med 25. Du er super, og vi digger deg. Love you. Klem fra mamma Nils og Sander. Thank you! Fra Oda Moe. Det er imponerende, Oda. Fy faen. Vi har jo en sånn intern joke, jeg og Oda, hvor jeg kaller hun for sønn, og hun kaller meg for mor. Jeg vet ikke hvordan jeg takler det egentlig, nå som jeg er så gammel. Så her står det da til mamma faktisk, på det kortet. Åh, hun har skrevet så masse! Gratulerer så mye med dagen. Jeg er så glad for at vi har fått kontakten igjen og blitt så gode venner. Tusen takk for alt du gjør og hjelper meg med hele tiden. Jeg setter veldig stor pris på det. Jeg håper du koser deg masse i dag. Du fortjener kun det beste. Gleder meg til tiden fremover og til å skape flere minner med deg. Super glad i deg. Med vennlig hilsen, sønn. Skal jeg ta meg et glass med Moe nå, eller? Jeg skjønner jo ikke hva jeg skal i kveld. Jeg gruer meg nesten. Jeg liker egentlig ikke å bli overrasket og sånn. Jo da, jeg gjør egentlig det. Jeg gjør egentlig det. Nå skal jeg bare rydde opp litt her, fordi jeg rakk ikke å rydde det rotet her og sånt i stad før jeg skulle dra og møte Oda på lunsj. Så jeg skal gjøre det. Klokken er nå 14:30 faktisk. Jeg fikk jo beskjed om at jeg måtte være hjemme til 15:00, fordi da kommer pappa. Men et eller annet. Jeg har også en pakke på posten som jeg faktisk må hente. Så må jeg putte det her i vann. Nå er pappa her! Hei! Gratulerer med dagen nå! Thank you! Pappa, ferdig nå! Det er kleint at du leser det der. Så hyggelig da! Ok, som dere vet, dere i bloggen, dere vet allerede. Men det er et eller annet som skjer her nå klokka 7 liksom. Nå er klokka 4. 5, 6, 7, 3 timer. Og denne jævla konflutten hvor det står ikke åpne meg. Pappa! Drev og kødda kan jeg åpne den og så ikke si noe til deg. Og så ble jeg sånn, nei, da blir jeg enda mer sur. For da vet du også det, fordi mamma tydeligvis også vet det. Men han sier at han også vet det! Kødder du? Hvorfor? Nei, jeg vet. Ok, men er den og konflutten en sammenheng liksom? Sier ingenting. Jeg vet bare at du er halvveis til 50. Shut the fuck up! The time is here. I'm going to open this one. Se, focus on me. Okay. Tålmodighet. Ja. Ikke se oppi, men du må ta den ut, ok? Hvorfor? Du må kjenne, så må du ta den ut. Må jeg kjenne? Ja. Hvorfor det? Nei, du må ikke kjenne, bare kjenn. Ikke ta et papirbit. Er det en papirbit? Lukk øynene, og så drar jeg den ut, og så kan du åpne øynene. Hele? Ja. Skal jeg ta ut alt? Ja, og så skal jeg kan ta bort papiret. Jeg ser om du får det med deg. Ikke se. Ikke? Så nå kan du se. Det er alt du får vite. Hæ? Baby! Å, men jeg gråter. Du er så søt. Hva skal vi etterpå da? Hva?
Hallo! Hva skal jeg pakke liksom? Bikinier og sånn? Eller? Det får du vite. Baby, tusen takk. Hvordan fikk du den her skrevet ut? Jeg lagde den. Gjorde du? Ja. Så den er ikke ekte? Ved eventuelle spørsmål, ikke spør.